Visste du at ved et strømbrudd så kan elbilen din fungere som en helt vanlig stikkontakt? De fleste nye elbiler i dag har V2L, som kan gi strøm til et ganske ambisiøst hjemmekontor. De fleste biler med V2L gir vanlig 230 volt, akkurat som i huset ditt. Enten via en stikkontakt i bilen din, eller via et adapter i ladeporten. Og hvor mye effekt du får, det varierer fra bil til bil, men de fleste gir mellom 2 og 3,6 kilowatt. Og det holder jo til mye. Men ikke nødvendigvis alt på en gang. V2L er ikke et aggregat til hele huset ditt, men i en krisesituasjon så kan det holde de viktigste funksjonene i gang. Som for eksempel andre elektriske fartøy.